Kjære alle sammen, velkommen til 11 års minnemarkering her i regjeringskvartalet. Holder dere på med de 22. juli-greiene fortsatt, får vi av til høre fra folk vi møter. Det synes jeg rart å si. Hvordan kan man bli ferdig med alt det grusomme som skjedde den regnfulle fredagen for 11 år siden, som skapte så mye smerte og sorg, som ødela så mye for så mange? Hvordan kan man be noen som har mistet sine kjære, folk som sliter med fysiske og psykiske plager, at de må bli ferdig med de greiene? Man blir ikke ferdig, nettopp fordi livet aldri blir det samme igjen. Vi må finne en måte å leve videre på, leve livet etter terroren. Den nasjonale støttegruppen etter 22. juli er en gruppe for alle som ble berørt av terrorangrepene den dagen. Vi har et fellesskap i hjertet. Vi forstår hverandre. Men vi har også en annen funksjon. Støttegruppen har valgt å kjempe mot terror, konspirasjoner og hatprat i samfunnet rundt oss. 25. juni ble Norge rammet igjen. Bare noen 100 meter ned i gata her tok en mann til våpen. Han skjøt mot flere utesteder. En av dem var London Pub, et populært møtested for LHBT-miljøet. Som følge av angrepet ble arrangementet Oslo Pride avlyst. 22. juli 2011 ble folk drept og skadet her i regjeringskvartalet fordi de var på jobb for en folkevalgt regjering som terroristen hatet. Ungdommer ble drept og skadet på Utøya fordi de var politisk engasjert. De tilhørte et politisk parti som terroristen hatet. 10. august 2019 ble Johanne drept fordi drapsmannen hatet hudfargen hennes. Etterpå angrep han mennesker i en moské fordi han hatet troen deres. Tre datoer i løpet av 11 år er tre for mange. Vi trenger ikke flere datoer å huske på. Hat og konspirasjoner er farlig. Det tar liv, og det må bekjempes. Vi kan alle gjøre en innsats. Si ifra, ta til motmæle når noen kommer med hatefulle meninger og konspirasjoner. Vi ser også hvor ille det kan bli når et regime tyr til hat og konspirasjoner. Akkurat nå blir folk slaktet i Ukraina. Bak oss her ser vi det nye regjeringskvartalet reise seg. Det skal på nytt bli liv i området. På Utøya er folk mer aktive enn før terroren rammet. Vi må alle sørge for at det terroristen har prøvd å ta fra oss blir sterkere enn det var. Vi må bli mer politisk engasjert. Vi må tro på det vi vil. Elske den vi vil. Rett og slett feire den friheten mennesket før oss har kjempet fram. Vi møtes her i dag for å minnes de vi mistet. Vi møtes for å treffe andre i samme situasjon. Ingen skal behøve å sørge alene i dag. Vi får høre taler av Lisbeth Røyneland, Astrid Hoem, statsminister Jonas Gahr Støre. Vi får høre vakker musikk av Daniella Reyes, og vi får høre navnene til de vi mistet bli lest opp av ungdommer fra AUF. Vær så god, Lisbeth. Kjære etterlatte, kjære berørte, kjære alle sammen. I dag er det 11 år siden den brutale sommerdagen hvor 77 mennesker ble drept. 8 her i regjeringskvartalet, 69 på Utøya. 22. juli, 10. august, 25. juni. På 11 år har Norge vært åsted for 3 terrorangrep. 80 mennesker har blitt drept for det de trodde på og for hvem de var. Det er vondt å vite at enda flere mennesker har måttet kjenne på de samme følelsene som følger av å være etterlatt eller overlevende etter et terrorangrep. Frykt, redsel og en sorg som aldri tar slutt. Terrorangrepene minner oss på at vi aldri må slutte å kjempe mot utenforskap, hatprat, konspirasjonsteorier og ekstremisme. I år fikk vi endelig et nasjonalt minnested å gå til. Nede ved Utøyekaia strekker 77 søyler seg mot himmelen, samtidig som de speiler seg i vannet. Slik kan vi minnes de umistelige og reflektere over hva det kunne vært om de hadde fått lov til å leve. Her i regjeringskvartalet har man startet byggingen av et permanent 22. juli-senter. Sakte, men sikkert, vil noen spor viskes bort, mens andre vil stå sterkere enn før.
som en påminner om at vi aldri må glemme. Da jeg sto her i fjor, spurte jeg, hva ville de som ikke her i dag tenke oss om oss i dag? Jeg tror de ville bli stolte av å se at noe av berøringsangsten rundt 22. juli har blitt borte. Vi har blitt modigere i møte med hatet. Og i større grad enn før opplever jeg at vi er stand til å kalle en spade for en spade. Samtidig tror jeg hjertene deres ville blitt fylt med sorg over å vite at mange fortsatt strever og har det vondt. Tiden leger ikke alle sår. Sorg og traumer tar tid. For noen hele livet. Det må vi alle sammen ta på alvor. Det er i dag 11 år siden det grusomme terrorangrepet 22. juli 2011. 4019 dager med tomme stoler rundt middagsbordet. Det er en dag for å minnes de umistelige, men også for å huske at demokratiet, det kommer ikke av seg selv. Og vi har alle et ansvar for ikke å la hatet vinne. Dere er alltid med oss i hjertene våre. Vi glemmer dere aldri. Her vi står nå, ble 8 mennesker bomba og drept. Før 69 ble skutt og drept på Utøya. Det er brutalt, og det gjør vondt. For 11 år siden så ble sommerdagen tatt fra oss for alltid. Og for mange av oss så er det fortsatt den vanskeligste tida på året om sommeren. Vi må vente på at denne dagen er over, før vi kan puste litt friere igjen. Sommeren vår har nå fått flere sånne dager. Og kanskje opplever det også flere, akkurat sånn som oss. At de må vente på sin mest brutale dag. For dem kan puste helt fritt. 22. juli, 10. august og angrepet på Al-Noor-moskeen, 25. juni og angrepet midt under Pride. Vi ble alle angrepet der vi kjente oss tryggest. På jobb her i Høyblokka, på sommerleir for å forandre verden, i moskeen for å be, på pub for å feire kjærligheten. Og selv om målene har vært ulike, så har målet vært det samme. Å skremme oss vekk fra å være dem vi er. Å drepe oss fordi vi er dem vi er. Mennesker på jobb i regjeringskvartalet for demokratiet. AUF-ere. Muslimer, skjeve. Og jeg vet at mange føler frykt etter den sommeren vi nå har vært igjennom. Det gjør også jeg. Terrorens mål, den er å skremme. Vi blir redd for å miste det som er viktig for oss. Men vi skal bruke den frykten som en viktig påminnelse og kjempe hardere. For det vi har kjært. Et samfunn hvor vi er fri til å være oss selv. Og jeg vet at mange føler sinne etter den sommeren vi nå har vært igjennom. Det gjør også jeg. Det er umulig å ikke bli sint når hatet tar liv. Men det sinnet må vi bruke til å alltid heve stemmen vår mot hat og mot ekstremisme. Når skuddene er avfyrt,
så det for sent å forebygge dem. Når hatet har tatt liv igjen, så det for sent å si ifra. Vi kan ikke la det ekstreme bli normalisert. Og det en ting vi vet fra historien vår, så det at det ekstreme kan snike seg inn i hverdagen vår, uten at vi klarer å stanse det. Vi har ikke råd til å lukke øynene når det skjer igjen. Når autoritære krefter får fotfeste. Når demokratier i verden på tilbakegang. Og når vi for første gang i vår generasjons levetid har en krig på kontinentet som drevet av konspirasjonsteorier og propaganda. For det her henger sammen. Det en normalisering av det ekstreme. Og den utviklingen her, den har ikke skjedd i hemmelighet og mørke. Den har skjedd i fullt dagslys, rett foran øynene på oss. Og nå trenger vi mer enn noen gang før at vi alle med på å skrive historien. At vi alle med på å heve stemmene våre. For det en ting som farligere enn hate, ekstremismen og konspirasjonsteorien, så det at vi andre blir stille. Stillheten vår lar konspirasjonsteorien gro. Stillheten vår stopper ikke hate. Vi har ikke råd til å være stille i møte med det ekstreme. Og den viktigste beredskapen vi har jo oss. Det fellesskapet vårt. At vi står sammen og ikke lar oss splitte. At vi vet at ord kan bli til handling. Jeg vet at mange leter etter håp i tida vi lever i. Det gjør også jeg. Men husk det her. Vi håpet. Hver og en av oss. Hvis vi hever stemmen vår mot hat og ekstremisme, så finnes jo fortsatt håpet. Hvis vi står sammen om verdiene våre, så finnes fortsatt håpet. Og vi kan finne håpet gjennom at vi ikke bare lover hverandre, men at vi også lover oss selv og aldri glemmer, men også aldri å tie. Kjære alle sammen, det fint å møtes i dag og samle oss i sorgen, hedre de som døde og vise omtanke og omsorg for dere som etterlatte, overlevende og berørte. Det må alltid være det viktigste tema 22. juli, å stille opp for hverandre. 22. juli-terroren var et målrettet angrep mot AUF og Arbeiderpartiet. Bomben her i regjeringskvartalet rammet tilfeldig forbipasserende og dyktige ansatte på jobb for demokratiet. Mennesker i vårt embedsverk som hver dag bidrar til å holde hjulene i gang i landet vårt. Og skytingen på Utøya rammet ungdommene på sommerleir som var med i AUF for å påvirke demokratiet vårt og gjøre verden til et bedre sted. Og 11 år etter, så la oss være ærlige, sorgen preger oss fortsatt. Og jeg vil at alle som lever og strever med den skal vite at vi tenker på dere og føler med dere og står sammen i sorgen. I dag, Lisbeth, vil jeg takke støttegruppa, dine tillitsvalgte, medtillitsvalgte, for den jobben dere gjør, har gjort for så mange overlevende og etterlatte. Det betyr så mye for så mange. Jeg også stolt av AUF. Ungdomsorganisasjonen for at dere fortsatte med politikk, bygde organisasjonen videre, gjenreiste Utøya og viste klokskap og engasjement. Og også ungdommen på tvers av politikken i Norge som stilte opp, og da gir det håp for framtiden. Vi sier med rette at bare en mann gjennomførte handlingen 22. juli. Men så vet vi, og vi sier og bør si, at mange flere delte holdningene.
Og i fjor sa vi veldig tydelig på 10-årsmarkeringen at vi alle har et ansvar for å motvirke ekstremismen. Vi etablerte da til den appellerte til den etablerte demokratiske høyresiden i Norge og ba dem snakke tydelig til de deler av befolkningen som lytter mer til dem enn oss. Akkurat som vi har et ansvar til å snakke til de delene av befolkningen som lytter mer til oss. I dag gjentar jeg dette budskapet, men mot et annet bakteppe. Natt til 25. juni, dagen da vi skulle markere Pride i Oslo, så skjøt en mann mot uskyldige mennesker i den varme sommernatten nede i gata her. De ble ofre, mange av dem, fordi de feiret friheten til å elske den de ville. Og gjerningsmannen, høyst trolig, var motivert av islamistisk ekstremisme. Derfor henvender jeg meg i dag til de moderate muslimene, det store flertallet i muslimske miljøer, og ber dem snakke ut mot både holdningene og handlingen. Igjen, snakke tydelig til de deler av befolkningen som lytter spesielt til dere. Skytingen 25. juni. Og la meg si, da hver dag etter rammet hele det skeive miljøet i Norge. Det har gjort inntrykk på meg denne sommeren å møte så mange som fortsatt setter ord på den utryggheten de føler i den norske hverdagen. Og vi lever, gode venner, i dag med et høyt terrortrusselnivå i Norge. Det en realitet vi må ta på alvor. Det gjør vondt å møte den utryggheten, men vi må være ærlige og si at sånn det. Vi vet at skeive opplever hat, trusler og vold. Hetsen spesielt stor mot transpersoner, som jammen møter utfordringer nok i utgangspunktet, og så skal de også omfattes av hets. Sånn skal vi bare ikke ha det i Norge, og vi skal bruke 22. juli i respekt for de vi mistet til å vende ryggen mot dette. I Norge skal du kunne mene hva du vil, tro på hva du vil og elske hvem du vil innenfor de rammene som rettsstaten har satt. Og som både støttegruppa og AUF har sagt i dag, så lever vi i en urolig tid med sosial uro, økte priser, flere som opplever å leve på marginen. Klimaendringene fortsatt klodens store utfordring. Rekordhøyere temperaturer og skogbranner understreker at vi må nå de målene vi har satt for å kutte utslipp. Vi lever med krig i Europa. Millioner på flukt fra Ukraina, og vi har sett brutale drap også i våre naboland. Slik samtiden vår. Og det viser oss at fred og sikkerhet ikke kan tas for gitt. Det vel et nesten forslitt uttrykk som tidligere generasjoner har sagt til alle tider. Men det like sant. Demokratiet utfordres stadig, og nå av autoritære krefter. Og det i disse tidene vi må stå opp og verne om demokratiet, sammen stå opp mot de kreftene som vi ødelegger, skape utrygghet og vise brutalitet. Tidligere i sommer, vi markerte det akkurat her, så nedsatte regjeringen en ekstremismekommisjon etter initiativ fra AUF, og et tiltak regjeringen skrev ned i sin plattform alt fra start. Den skal se på hvordan vi forhindrer radikalisering og ekstremisme, hvilken kunnskap vi kan hente fra norske erfaringer, men også internasjonale erfaringer for å kunne forebygge og hindre. Kommisjonen i gang, og vi ser frem til arbeidet og forslaget. Men dere, det noe vi vet, og som vi ikke trenger noen kommisjon til å utrede, og det at gjerningsmenn i de fleste terrorsakene har noen fellestrekk, som viser hvor farlig ensomhet og utenforskap for mennesker. Vi et åpent samfunn, det trygt i Norge, men også vi sårbare. 22. juli viste det, angrepet på Al-Noor-moskeen i 2018 viste det, skytingen i Oslo 25. juni viste det. Så vår viktigste oppgave må være å arbeide for et samfunn som inkluderer alle. Det starter i skolene og i barnehagene. Aldri før har denne velferdsstaten vår vært viktigere. Sterke fellesskap vårt viktigste forsvar. Så det altså gått 11 år. Vi står på en byggetomt fortsatt, men det skjer ting her som viser at vi tar demokratiet og bygningene tilbake. Jeg glad for at vi 18. juni endelig åpnet minnesmerket på Utøya Kaja. Takk til alle som arbeidet for det. Takk til Solberg-regjeringen som gjorde grundig arbeid på den veien.
Når vi nå bygger opp regjeringskvartalet, regjeringen opptatt av å ta vare på sporene etter terrorhandlingene I 22. juli-senteret som skal ligge rett bak oss her. For la oss ikke miste dette. I det øyeblikket vi sletter spor, så har vi også sluppet fri fornekterne. De som kan si at dette skjedde egentlig ikke. Men det skjedde. Vi må minne det og trekke lærdommer. Så kjære alle sammen, I dag minnes vi de drepte, sørger med alle etterlatte og tenker på de som fortsatt sliter. Og I dag lover vi igjen at vi aldri skal tie og aldri skal glemme. Hanne, Marie, Orvik, Andresen, Kai, Hauge, Ida, Marie, Hill, Anne, Lise, Holter. Tove Knudsen, Jon Vegard Lervåg, Hanne Ekroll Løvli, Kjersti Berg Sand. Mona Abdinur, Ismail Haji Ahmed, Thomas Margido Antonsen, Pamela Porntip Ardam,
Dupe, Ellen, Aoyemi. Lene, Maria, Bergum. Kevin, Dåe, Berland. Trond, Berntsen. Sverre, Flåte, Bjørkavåg. Torjus, Jakobsen, Blattmann. Karina, Borgun. Johannes, Bue. Monika, Elisabeth, Bøsei. Åsta, Sofie, Helland, Dahl. Sondre, Furseth, Dale. Monika, Iselin, Didriksen. Gisem, Dogan. Andreas, Edvardsen. Tore, Eikeland. Bendik, Rosnes, Ellingsen. Alexander, Ås, Eriksen. Andrine, Bakkene, Espeland. Hanne, Anette, Balk, Fjalestad. Silje, Merete, Fjellbu. Hanne, Kristine, Fritun. Andreas, Dalby, Grønnesby. Snorre, Haller. Rune, Havdal. Ingrid, Berg, Heggelund. Karin, Elena, Holst. Eivind, Hovden. Guro, Vartdal, Håvold. Jamil, Rafal, Mohammed, Jamil. Steinar, Jessen. Maria, Mågerø, Johannesen. Ronja, Søttar, Johansen. Espen, Jørgensen. Sondre, Kjøren. Margrethe, Bøyum, Kløven. Syvert, Knutsen. Anders, Kristiansen. Elisabeth, Trønnes, Li. Gunnar, Linaker. Tamta, Lipartelliani. Eva, Katinka, Lytken. Even, Flugstad,
Malmedal. Tarral. Kuven. Mjelde. Rutt. Benedikte. Vattendal. Nilsen. Emil Okkenhaug. Didrik Aamodt Olsen. Henrik André Pedersen. Rolf Kristoffer Johansen Perrault. Karar Mustafa Kasim. Bano Abubakar Rashid. Henrik Rasmussen. Ida Beate Rogne. Synne Røyneland. Marianne Sandvik. Fredrik Lund Skjetne. Leila Selasi. Birgitte Smettbakk. Isabel Victoria Gren Sogn. Silje Stamneshagen. Victoria Stenberg. Tina Iversen Sukkuvara. Sharidyn Megan Ngahivi Svebak Bøhn. Simon Sæbø. Håvard Vedrus. Håkon Ødegård.
bevissthet og tanker og spill. Hva brukes egentlig timene til når verden bitte litt mer enn jeg vil? Så drar jeg på flukt, kanskje går jeg meg vill. For tida er lånt, men ingen som har. Det er ingen som eier, men noen som tar. Hvor mange tanker er egentlig nok? Når jeg er alene, så kommer en flokk. Det hender jeg stabler de inn i en blokk. Før alt raser sammen, og jeg har fått nok. Tida er lånt, men ingen som har. Det er ingen som eier, men noen som tar. Og verden er litt mye. Hvis du skal henge med, så bli med meg. Og lete etter tidas hjemmested. Tusen takk for oppmøtet, både til dere som er her og dere som ser på TV. Tusen takk for gode taler fra Lisbeth, Astrid og Jonas. Flott musikk fra Daniela. Og det er alltid veldig sterkt å høre unge AUF-ere lese opp navnene til dem vi mistet. Nå er det åpent i kantina i R5 for berørte. Mulighet til å snakke sammen, ta en kopp kaffe og litt å bite i. Jeg minner også om at Oslo Domkirke er åpen fra klokken 10 i dag, hvor dere kan ta en stille stund, tenne lys, prest og diakon er til stede hele dagen. I år blir det gudstjeneste klokken 17 i domkirken, minnemarkeringen på Utøya fra klokken 16 i dag, og 22. julisenteret åpner dørene nå som vi er ferdige med markeringen her. Ta godt vare på hverandre, og takk for oppmøtet.